Her går vi sømløst over fra vold og trakassering i arbeidslivet til et tema hvor dette er vold og trusler ofte er satt i system. Vi har fått på besøk Lars Mamen, leder i Fair Play Bygg og Anlegg, Oslo og Akershus, til å presentere det viktige arbeid som pågår mot A-krim. Lars er tømrer i bånd, og han har lang fartstid som tillitsvalgt og regionalt verneombud. Og siden januar 2019 har han vært ansatt da som prosjektleder i Fair Play Bygg og Anlegg. Lars? Ja, Fair Play Bygg heter det da. Okay. Men vi jobber jo litt med anlegg, så det var ikke helt feil, Arne. Men takk skal du ha. Ja, vi har jo arbeidet nå 2,5 år i Fair Play Bygg, og folk spør meg sommetider, er det så ille, Lars, som du sier i VG? Ja, sier jeg, det er verre. Det er norske deler av det norske arbeidslivet er så ille at folk kanskje har vanskelig for å tro det. Og det har vi sett, og det er ikke alt som kommer i VG, men det er mange stygge saker, men det er likevel viktig å si at mesteparten av byggebransjen og byggenæringen er jo et bra sted å være, og det er jo fint å være tømmermann og snekker ute på bygga ennå. Men det er noen som ikke har det bra, og det skal vi prøve å si litt om i dag. Men det er jo også sånn at bransjen tar jo ansvar. Det er jo skrevet mange festtaler, og det er mange fine ord om dette her, men vi er nødt til å få det ned på et papir og si at sånn og sånn skal vi ha det i denne bransjen. Og når vi opplever da grove avvik, eller hva vi kaller det, når vi ser A-krim, så er det også nødvendig at vi varsler om det. Derfor har vi laget da denne etikkplakaten som flere har blitt med å underskrive i, og som vi prøver å selge inn da, som et verktøy i kampen mot arbeidslivskriminaliteten. Det er at vi pålegger da de som underskriver å varsle om arbeidslivskriminalitet, og også bidra positivt ved at de slipper inn fagforeninger og Fair Play og sånn og videre til å informere arbeidstakerne om deres rettigheter. Egentlig er dette vanlig folkeskikk, hvordan man skulle behandle sine forretningspartner og varsle om kriminalitet, men det har vært en sånn der greie i næringslivet, at man er så redd for skandaler, at man ser man en eller annen sånn der ting som man er redd for kan sverte rykte, da, så prøver man å dysse ned og løse internt, og så da er det like ille på neste plass. Så vi er nødt til å få fram de sakene, og det er det vi har jobbet en del med. Også ansvarliggjøre de som kjøper inn da, og virkelig har makt til å endre markedet. Og det er jo de der store byggherrene, de sitter med nøkkelrolle her. De kjøper inn for mye. Så skal vi se på den kaka der, da. Det er jo de tipsa vi sendte inn i fjor, altså 2020. 230 varsler fra Fair Play Bygg Oslo da, og omegn. Fra Fair Play Bygg Norge, 683 varsler. Og der er det med da byggebransjens uropatrulje. Det er Fair Play Bygg Rogaland, og det er Fair Play Agder. Tilsammen nesten 700 tips. Vi ser her at den store kakeskiva er svart arbeid og sosial dumping. Sosial dumping, det kunne vi like gjerne kalt lønnsjury. For det handler om det at arbeidsfolka får da forskjellige måter mindre betalt og godtgjort enn de skulle hatt. Det er et stor kakestykke der på grønt som heter Anna, og det er jo alt som ikke passer inn her da. Det kan jo være, skal vi si, ulovlig elektrikerarbeid, dokument for falsk, bedrifter som ikke betaler tjenestepensjon, regnskapsførere som bidrar til regnskapsjuks, konkurskriminalitet. Så det er liksom veldig mange kategorier, skal vi si. Men svart arbeid og sosial dumping, det er jo den store potten her. Ja. Mens de har vel andre ting som er liksom mer graverende når du snakker om menneskehandel, eller? Ja, menneskehandel, det er jo en alvorlig sak, og det folk hører menneskehandler, så forbinder de kanskje sånn nigerianske prostituerte på gata rundt festningen og sånn, men menneskehandel forekommer også
i byggebransjen, og vi har nå siste ukene faktisk varslet om det til Oslo-politiet, og der er det disse her som driver med sånn svindel mot private huseier og villaer, som har plukket opp forskjellige sånne veldig sårbare personer, bostedsløse, og sperret dem inne da, sånn at de ikke kan rømme derfra, misbruker dem grovt i maling og vedlikehold av private villaer. Så de der villaeierne som kjøper svart arbeid, og som burde ha råd til å kjøpe noe hvitt, dem kan faktisk risikere at de bidrar til tvangsarbeid. Det er viktig å få fram. Så man snakker en vegg mellom sosial dumping og grov arbeidskriminalitet og kriminelle handlinger og sånn. Det er en tynn vegg. Nei, altså det der glir over hverandre, men det er ofte er jo det der at vi varsler jo på det som er mest åpenbart, og det mest åpenbare er jo at man har fått for lite lønn da. Man har ikke arbeidskontrakt. Typisk sak er jo for eksempel en som kommer til oss og sier at han har ikke fått arbeidskontrakt, og sjefen har ikke rapportert inn lønna, altså har han jobbet svart. Og så har han da fått kanskje 130 kroner timen, så det er jo ikke arbeidstakeren da som får fortjenesten at skattefuten mangler de kronene, det er jo da både byggherren, altså villeieren, eller sjefen. Så hvem vil egentlig jobbe svart for 130 kroner timen når du kan jobbe hvitt som tømremann for 250? Det finnes en, hva skal vi si, en ekkel og falsk holdning blant disse her som kjøper disse tjenester som sier at ja, de lever som grever i hjemlandet og vi gjør dem bare en tjeneste og staten har nok penger og sånt. Selve problemet her er jo ikke at skattefuten går glipp av noen tusenlapper. Selve problemet er at dette er en svært negativ økonomi som bidrar til mye annen kriminalitet, deriblant noe av det verste kriminelle som foregår i Norge, menneskehandel og tvangsarbeid. Det er også våpen, det er også grove trusler og vold. Vi har rapportert noen voldsaker. Her tror jeg at det er en grov underrapportering. Dette er store, barske bygningsarbeidere. De er forventet at de skal tåle en trøkk, og det er en sånn macho-image rundt dette her. Men får du en ørefikk av sjefen, får du høre at sjefen vet hvor datteren din går på skole i Romania, så er det noe som bryter deg ned. Altså. Det går på verdighet er løs, på selvrespekt er løs. Det er ikke noe du gjerne informerer om. Du kan snakke om at du har blitt lurt for lønn, men det der er at du har blitt banket opp, eller at han har liksom vet hvor familien din beveger seg, og du er redd for at det skal skje noe med dem, det holder du igjen til det siste, og det forteller du ikke om til oss da, før vi har fått en god kommunikasjon, oppnådd tillit. Det er ikke det første du sier i hvert fall. Så kan vi se her at det proffmarkedet, altså de der profesjonelle byggherrene, der er det en god del varsler, men det er større i privatmarkedet. Men jeg tror allikevel at hvis vi skal gjøre noe her, så er det proffmarkedet som man kunne fokusere på, og det må være mulig å stenge mer eller mindre for arbeidslivskriminalitet. I privatmarkedet så er det en lenge vei å gå. Men proffmarkedet med alle disse her profesjonelle innkjøperne, alle disse her revisorene og det systemet de har der, så må det være større mulighet til å stenge markedet for akrim. Og det tror jeg også går an. Når du ser på Oslo-modellen, så har den virket. Og disse andre modellene som kommunene har gjennomført, dette er ting som virker. De er ikke perfekte, de er ikke vant til dette, men det virker. Vi må bare bryte inn, Arne. Du er jo ikke skjært for tungebåndet, du. Tilbake litt til dette lønnskjuri. Ja. Det var jo et ord som vi ikke visste om før du begynte å bruke det. Ja, nei, jeg skal ikke ta æra for deg selv. Da. Men nå hørte vi til med godest Røe Isaksen, minister, brukte lønnskjuri. Ja. Mente noe mer, eller? Ja, jeg tror det. Og den der lova som nå kommer, som skal da gi arbeidstilsynet videre fullmakter til å gjøre noe med lønnsjury, også det som har skjedd tidligere, den kommer til å virke. Altså, selvsagt er det jo mulig at den også kunne vært bedre, men vi er veldig heldige her i Norge, da, hvor vi har en enighet mellom ja, høyre sida, venstre sida, arbeidsgivers sida, arbeidstakers sida, om at akrim er noe vi ikke ønsker. Det er få her i Norge som snakker om
ikke sosial dumping, men sosial jumping og så videre. Den der sosial dumping, arbeidslivskriminalitet, det vi enige om. Det et onde. Vi trenger ikke ta den debatten. Og det et veldig godt utgangspunkt. Så lønnsjury, det jeg mener det den mest brukte formen for arbeidslivskriminalitet i dag. Du stjer det fra den svakeste parten. Tidligere var det ofte brukt, i tillegg da, til underbetaling, så var det ofte brukt dette for momsvindel, at man stjerte forskjellige metoder for å stjerte fra staten, men det blir oppdaget nå. Mye lettere å stjerte fra den lønna som du skulle gi til arbeidstakerne. Og det ser vi blant annet i dette med payback. Da. Altså, man betaler riktig lønn og ser riktig ut på lønnsslippene. Det som bedriften som tar en påsekontroll vil ikke oppdage det, men så kommer da en eller annen trusselsituasjon etterpå. Du tar ut 5000 kroner hver måned og gir meg kontant i labben. Hvis ikke, så må du finne deg et annet sted å jobbe. Og det forekommer. Det har vi varslet om. En annen metode jo at de trekker arbeidsfolka kjempestore husleieutgifter da, på en elendig bolig. Folk blir innlagert til garasjer i rivningsobjekter på byggeplasser og så videre. I leiligheter og sover på flatsenger og deler flatseng med en annen. Sover på skift, så å si. Og så betaler 5000-8000 kroner i måneden for noe sånt. Da kjøper disse her folka seg opp i eiendom. Finansierer eiendommene ved å leie ut arbeidsfolka sine. Noen ganger bruker de samme folka til å pusse opp den samme eiendommen de bor i. Og så hvitevasker profitta i eiendom, og det helt vanlig at mange av disse byggeforetakene også har foretak innen eiendom. Og så byggeforetakene som da går konkurs, mens profitten har overført til eiendomsinvesteringer. Vi skal si litt om risiko da. Det kan dere lese mer om i den her som heter NTAES, Nasjonalt Tverrfaglig Etterretning og... De har jo gjort en del sånne vurderinger. Dette jo ikke noe sånn prioritert rekkefølge, men det jo det, der vi ser det da. Først skal vi si litt om risiko. Hva risiko? Det jo, altså, det mange mindre hendelser, så kan risikoen være høy, eller er det få alvorlige hendelser, risikoen like høy? Så det der med sosial dumping, som ofte for lite lønn, ofte ikke diet, ikke... reisepenger og så videre på bemanningsbransjen, der en stor risiko. Det mange i bemanningsbransjen som stadig får feil lønn, stadig ikke får den like behandlingen de skulle hatt, ikke får OTP, har forskjellige former for ut og inn, ikke har trygge faste stillinger. Og så det så enkelt også å etablere et bemanningsselskap. Du kan ha et bemanningsselskap som ansetter 300-400 stykker over natta nærmest, fra en leilighet nede på Sørenka. Ja. Og så det sånn, i bemanningsbransjen så det sånn at de leier ut på pris. Jo billigere pris, jo mer utleie får de. De har ingen risiko. En vanlig bedrift, en byggebedrift, har jo en viss risiko med at du skal regne et anbud, du skal gjøre en jobb, gjennomføre jobben. Du er avhengig av at de ansatte kan jobben sin, og du investerer litt i den. Og arbeidskostnaden bare en liten del av den kostnaden som ved å bygge et hus. Men utleiebransjen, bemanningsbransjen, det eneste de leverer på pris på arbeidskraften. Jo lavere ned de får den, jo flere jobber får dem, jo lavere ned de greier å presse de ansatte i penger, jo mer profitt får dem. Så det som en del av bildet offer utleie av arbeidskraft en stor risiko. Men det også her også kriminelle som driver i dette markedet, men det jo ikke sånn. All utleie jo ikke A-krim, jeg sier jo ikke det. Men det en stor risiko for A-krim, særlig der det nystart av bedrifter. Underrattepriser som fordekt som utleie, det jo samme bilde, kan du si. Utstasjonerte arbeidstakere, pendlere fra utlandet. Folk som her på kortvarig oppdrag, ikke setter seg inn i regelverket, rettighetene de har i Norge. Og ikke har familie her, ikke har levekostnadene sine her. De vil være lettere å utnytte, og der vil det være en stor risiko. Og så har vi disse her som tidligere dømt for arbeidslivskriminalitet.
momsvindel og så videre. Oslo politiet hadde jo en svær aksjon for en 12-15 år siden som het Operasjon Svartmaling, som tok disse her momsvindlerne. En del av dem ble jo dømt. Men de fortsetter i byggevirksomhet i dag, og noen ganger har de gjemt seg bak stråmenn, men jeg har fortsatt en del i kulissene da, og tar de viktige avgjørelsene. Der man finner folk som tidligere er dømt, som fortsatt er i forretningslivet, så er det også en stor risiko for at de fortsetter med kriminalitet. Ja, så var det en liten skriveleif der borte i styreleier, men det er ikke noe rødpenn her. Men hvis du ser det der ofte skiftet dagligleder, revisorer, styreleder, så er det også en risiko. En revisor nekter å godkjenne en årsregnskap, og så bytter man bare revisor, og så nekter den, og så bytter man igjen. Ikke sant? Har du to og tre skifter av revisor i løpet av et par år, så er det en rød lampe. Altså da. Det er det samme med dagligleder. Hvorfor skal man bytte dagligleder titt og ofte? Det er for at man skaper en forvirring, skjuler de reelle personene. Og så er den som vi var litt inne på, samme person som eller foretak som både er arbeidsgiver og husvert. Her foregår det mye ulovlig lønnstrekk. Det er jo ganske strengt når du har lov til å trekke på lønn. Det skal være foreligge en avtale, og det skal foreligge en gyldig husleiekontrakt, og så videre. Men når arbeidsgiveren og husverten er samme person, så sitter arbeidsgiveren med bukta begge endene, og så sier opp husværet, så mister jobben, og sier opp jobben, mister husværet, og ja, det der blir knyttet sammen da. Så det der er større risiko. Og jeg oppfordrer altså flere av de som tar påseplikt og påsekontroller, altså å sjekke opp husvær, er det i henhold til de reglene som gjelder, vil du selv kunne bodde der, rett og slett. Er det brandsikkert, er det sikkert i forhold til smittevern og så videre. Ofte er det ikke det. Og en av de sakene som faktisk fikk litt medieoppmerksomhet var jo han portugisiske fagarbeideren som varslet om vanskelig smittevern, eller manglende smittevern i det hele tatt. Ja. Og da var han plutselig uten husvære. Ja da, Jose, ja. Ja. Så det der er noe de benytter seg av, ikke sant? Oslo er en dyr by. Det er vanskelig å komme hit og du blir på en måte innelåst hos bedriften hvis du da blir satt på gata, hvis du kritiserer sjefen. Og det var jo nettopp det han ble, da. Ja. Ja. Det fikk i hvert fall et oppslag i NRK. Man skulle tro at det vil bety noe i sånne saker, men har du erfaring på at det faktisk fører til endringer for vedkommende eller for situasjoner ellers? Ja, da. Eller? Så han Jose, han har jo hjulpet mye med, og han har fått bistand fra advokat. Så det er en pågående sak, jeg skal ikke kommentere for mye på den saken, men vi fikk i hvert fall disse store byggeren til å skjønne at denne aktøren som drev og oppførte seg sånn, det var ikke en seriøs aktør, og han er vel kanskje arbeidsgiveren der, han har nok ikke ønsket hos Forsvarsbygg og de andre store. Så det er klart at det hjelper å få fram sånne saker i media. For dette er det de synes er svekkelse av sitt omdømme. De vil ikke ha den type skandaler knyttet til Nei. Et offentlig bygg eller slikt. Nei, nemlig. Og det er jo noe vi ja, bevisst benytter. Da. Kan vi også si at en annen sak som vi har delt av, hvor en polsk mann kommer til Norge, blir ansatt, jobber lenge, flere måneder, får ikke lønn, får lite lønn, og arbeidsgiveren sender han på forskjellige oppdrag fra berømte, faktisk, journalister på venstre siden i norsk politikk, advokater, folk som burde vite bedre, og det er også kunden av svart arbeid. Altså, det er jo ikke akkurat folk som har dårlig råd som kjøper. Dette er noe som kommer fra toppen av samfunnet og nedover, så det er overalt, og før eller senere skal vi nok offentliggjøre noen av de der folka der som har kjøpt det, som burde vite bedre. Altså. Som burde være litt nervøse nå, eller? Bra. Ja, Arne, du har jo vært med å lage disse årsrapportene, det kan dere lese mer om vårt arbeid. Vi har vel kanskje brukt opp tida vår. Nei, jeg har litt mer tid igjen. Jeg har litt tid igjen, ja. Men disse årsrapportene anbefaler jeg dere å gå inn på. Der kan dere lese om arbeidet vårt, denne her årsrapport 2020, den
Den jo spennende lesning, og der ligger noen av disse sakene som vi nevnte nå. Ja. Du har fått med deg flere av distriktene i Norge på prosjektet. Det slik at det blir en helt landsomfattende hvor alle kriker og kroker blir med på dette, eller dette et storby med omlandsproblem? Ja, det jo ikke, problemet jo ikke utelukket i de store byene i Norge. Det du vet jo, det foregår jo litt av hvert på Hyttefjellet og det, ute i skjæregården og jordbæråkeren. Og dessverre ikke dette et problem som utelukket til byggebransjen heller. Det kjempestore problemer i transportnæringen, rengjøring, servering, overnatting og så videre. Mange steder der det og jordbær. Jordbær, ja, landbruk. For ikke, så mange steder der det lite krav til kvalifikasjoner hos arbeidskraft, altså, så kommer dette problemet. Så jeg tror at det behov for flere fair play rundt omkring. Da jo som sagt i både Trondheim, Rogaland og Agder, Oslo, og så kommer det nå et prosjekt i Østfold, som jeg har fått til, men ja, Bergen, Tromsø, Bodø, de burde jo også fått til noe tilsvarende. Da. Jeg helt sikker på at det der også foregår det ting som kunne vært rapportert gjennom et sånt A-krim-arbeid. Så det som med fair play jo at vi sammensatt av arbeidsgiverne og arbeidstakerne som felles eier prosjektet. Det gjør at vi har en annen mulighet da, til å rapportere. Vi får en annen inngang hos politikerne og media, og det en lavterskel da, for disse arbeidstakerne eller bedriftene ute som ser det og rapporterer til oss, for det ganske høy terskel å rapportere til politiet eller til arbeidstilsynet eller hvem skatteetaten eller de andre offentlige etatene. Så mange ønsker å rapportere til oss, da kan vi være anonyme, og så sender vi det videre da, i vårt navn. Og dere får jo veldig mange meldinger fra hjelpeorganisasjoner som Frelsa, Caritas, ja, Røde Krossen. Ja da, og disse som du nevner der Kjerkas Bymisjon også. Så det viktige samarbeidspartnere for oss. De er jo hjelpeorganisasjoner, vi ikke en hjelpeorganisasjon. Mm. Men de ser jo, ikke sant, her foregått kriminalitet som må rapporteres på. Og så får vi de varslene, noen av dem i hvert fall, og der de har fått fullmakt fra sin klient til å dele med oss, og vi sender det videre da, og prøver også å kvalitetssikre, systematisere, sammenlignet med annen informasjon vi har. Da. Så det veldig, veldig mye god informasjon som kommer fra de du nevnte der. Fordi de som tilbyr gjerne suppe og superfrelse. Superfrelse, ja. Men først suppa. Ja. Og kanskje man må spise suppe hver dag i en uke før de tør å åpne seg overfor en av de ansatte i misjonen eller noe sånt. Ja. Og så kommer historia. Og for dem det et lavterskeltilbud, og så skjønner de at her hjelp å få. Så det at de samarbeider med disse organisasjonene jo helt gull. Ja da, men det sier jo også noe om samfunnet da, når folk som kommer til Norge for å arbeide og blir lurt for lønna, og så står de så hjelpesløse tilbake etter å jobbe kanskje et halvt år eller noen måneder, at de må oppsøke gratis suppekjøkken for rett og slett å kunne overleve. Det sier noe om det samfunnet vi lever i, da, og ikke syn folk, enkelte folk i hvert fall, har på arbeidskraft. Da. Men José fra Portugal, som sto fram, han mente også at vi var alt for naive i møte med arbeidslivskriminalitet. At han synes at man stiller ikke tilstrekkelig spørsmål til bosted, alle disse forholdene. Man bare får et dokument på at man skal jobbe her, og så det ingen som tar ansvar. Ja, ja. Mens andre steder så må man godtgjøre at man har et decent sted å bo og sånt, eller? Ja, da, altså, han var veldig frustrert han, at Norge tillater for mye av dette, men vi har jo et tillitsbasert system. Da. Altså, arbeidstilsynet hadde jo vært på kontroll der en gang etter vårt første tips, men det var da et såkalt postalt tilsyn. Altså, de skrev et brev og spurte, litt forenklet, der, sagt, men foregår noe ulovlig her? Så skrev arbeidsgiveren nei. Ok, da tilsynet nok. Men så sa vi at her må vi nok ta et nytt tilsyn, så dro de da på et faktisk stedlig tilsyn, og da ble virksomheten stengt. Ja. Så ikke sant, det der med tillitsbasert
Samfunn er veldig verdifullt, og det er mye samfunnet tjener på det, men det er jo noen da som utnytter det, og det er jo ikke sånn at alt som står på et dokument er sant. Det har vel arbeidstilsynet etter hvert også forstått, da, men det er jo... Ja, Bra. Er du ferdig? Ja, jeg tror vi takker for oss. Hjertelig takk, Lars. Du har forhåpentlig satt søkelys på noens ansvar og kanskje til og med litt dårlig samvittighet som har hørt på.